kortere. At det bare var det. Brannfjellet. Brannfjellet. Fordi det er brannfarlig? Sikkert. Og vi kommer ifra? Pantsmatten. Littfjellet. Retning derifra. Og turen går videre mot? Lisjklettene og Gråfjellet, kanskje. Ok, som blir pek. Der. Ja. Det ser bra ut. Er vi med på deg? Nydelig. Ja da. Det blir kjempebra. Jeg tenker at det er en stengelse, og jeg er inne og klikker.